fortsette med programmeringen, og det neste vi skal gjøre, vi tester prosjektet. Hvis tallet 0 velges, vises 0 i kort stund før det erstattes av bildet. Hvis 1 eller 2 velges, vises kun det valgte tallet. Det er jo ikke riktig. Det er ikke kommet så langt. Sånn, så. Resten av programmet skal du lage nå. Steg 3 viser saks. Trenger en viss blokk til. Ja, det gjør du på logikk. Hvis. Skal inn under den der. Så ruller vi litt. Og da er det noen logikk er lik. Her. Skal inn der. Vi kunne ha kopiert denne blokken. Skal se hva som skjer. Ja, det er kanskje lettere hvis vi tar den der vekk. Vi skal nå sjekke denne variabelen trekk mot verdien 1. Hvis den er like 1, så skal det være saks her. Og det tror jeg de fant under ikonet. Jeg er ikke sikker. La oss se. Har jeg noe som ligner i saks her? Nei, jeg synes ikke det var mye som lignet på det. Vi skal se på koden deres. En viss blokke har vi, og det der har vi, og det har vi. Viss trekk er like 1. Det finnes et ferdig bilde av en sak som du kan bruke. Gå til kategorien basis og dra en viss ikon. Det så ut som en merkelig K. Skal jeg prøve igjen da. Vis ikon. Og så. Begynner å bli trøtt her. Kan der er den. Der er saks. Sånn. Og så tar vi bare og kopierer hele den der. Og så skal vi ha et viss trekk lik 2. Så skal vi ha noen slags papir her. Vi orker ikke å teste denne gangen. Vi skal se. Vi sier bare at dette er gjort. Og så. Aha. Papir, da er det hele. Hele greiene. Og da kan vi gå på basis og show leds alt sammen. Nå skal vi ikke bruke ikon. Vi skal bare bruke show leds der. Og så merker du av alle lysene. Testprogrammet. Jaha, det kan vi gjøre. Men det gjør vi her på MakeCode i stedet. Så vi tar stoppe det og starte det på nytt. Så trykker vi på Shake-knappen. 2. Shake. 1. Ja. Ja, det virker. Vi fikk sett alle tre der. Så den er grei. Da sier vi at det er bra med koding nå, og så ser vi videre i neste video.